Det er ditt altså, han delta før. Det er rufsett, ja. Det er 20 minutter deadline, men det går bra. Nå er vi 2 minutter på oss på å levere den ferdige filmen. Det er mer å gi. Ja, nå er klokka 10:50, og så er jeg på Hareid. Skal filme en dåp på en brønnbåt. Så selve seremonien begynner klokka 1, men før jeg skal filme åpen båt. Og så klokka 3:30 så skal båten gå til Ålesund. Og så, når vi kommer til Ålesund, skal vi inn på et hotell der det skal være visning til filmen senere på kvelden. Så da har vi 3-3,5 timer cirka til å klippe ferdig filmen der da. Hva er noe annet jeg skulle si da? Ja, og så har jeg jo filmet en del for Interskip før. 3 flyturer senere så har jeg ankommet Stornoway. Bagasjen, den har ikke kommet fram. Heldigvis hadde jeg alt kamerautstyr i sekken. So me and Thorstein went to the Isle of Uist to do some filming. It was quite funny because we were going there and we were given this Google Maps pin, but the Google Maps pin led us to like this 18th century pier in the middle of nowhere. Yeah, it was pretty concise. I think we did okay. Welcome to the world of Intership. We're committed to delivering the best possible care and handling for live fish. Our modern and young fleet is one of only a few wellboat companies operating globally. En usikker faktor her nå, det jo været. For oss skal jo filme drone, men det regner jo. Så det blir spennende. Fornøyd med vanntettpakkingen din? Ja, det blir bra, jeg. Du, nå blir klar for filming i regnet, ja. Vi ser. Der. Nå driver jeg og lager til premierprosjektet, bare så det klart. Og så har jeg funnet noen musikkspor på forhånd. Skikkelig cinematisk å klargjøre dronene med Thorstein som klargjør musikken for dopsfilmen. Banger! Yes, da er vi på tur inn i båten, og det er åpen båt, og skal filme litt folk som går rundt og ser på. Så er det dopsseremoni om cirka en time. Ja, filmet litt visning for skip, så er det dopseremoni nesten. Er vi gira for dopseremoni, eller? Svært gira. For dopen har du også boller og brus til barna. Blir det lyd? Hæ? Blir det lyd? Ja, det blir lyd. Det blir bra lyd. Veldig lykka! Veldig lykka! Flaska spratt på første. Det er bra. Nå skal jeg overføre materialet og filme så langt. Så kanskje begynne å logge litt, som jeg rekker. Det har gått smooth så langt. Seremonien gikk bra. Nå klokka 1:45. Og en time cirka skal vi videre til Ålesund. Så er det litt hektisk da. Det siste vi skal gjøre nå før det oss færre går til Ålesund, det er å se om vi kan få tatt et droneklipp av båten i fart. Det er ikke noe problem dette her. Det er jo å se oss hvor mye opplevd det er. Er det greit da? Ja. Oi. Nå er du stresset. Hvor skal du fly fra? I dekning. Planen var jo egentlig å fly fra båten. Jeg tror det er at vi trygt kan si at det er ikke aktuelt i dag. Så da tenker jeg at det er fra land. Selv om det er jo også kanskje ikke helt aktuelt i dag. Så en usikker faktor her nå, det er jo været. For oss skal jo filme drone. Vi prøver.
med et talende unnagjort og allerede begynt å logge materiale fra dåpen, så har oss nå splittet oss opp i to lag. Torstein han er blitt med i båten nå og skal være med og seile til Ålesund fra Hareid. Og jeg og Sverre, oss helder land, kaster oss og utstyrer bilen og skyter oss av gårde til Ålesund for å klippe videre til levering i kveld. Vi kom til oss til Ålesund, og stillbildet er levert, så da er det bare å hives ned og finne seg et grupperom for å kunne logge videre videomaterialet. Takk skal du ha. Det er 20 minutter til deadline, men det går bra. Er du stressa? Nei, ikke stressa, men god driv. Ok, nå har vi to minutter på oss på å levere den ferdige filmen til Lars Nikolaj som sitter her oppe i salen. Liten. Hey Mary. Er du rap? Ja, en gig. Kjempe entusiastisk, altså. Eksploderer fire på måten.